Forsiktig. Forsiktig. Ja. Det er klart her, vet du. Ja. Hva tenker du på, Roger? Nei, altså, jeg vil bare bli med på det her, altså. Ja. Ja, altså, jeg er med. Ja, du er med nå. Jeg er med, ja. Ja. Jeg er med. Du er med på tur nå. Ja. Ja. Så hva tenker du på, da? Nei, altså, jeg lurer veldig på hvem han Bjørnson og Bjørnson er, da. Bjørnson og Bjørnson? Ja. Han bodde jo her i Molde. Har du ikke hørt om Bjørnstjerne Bjørnson? Hvem er det? Hvor har du bodd den før, da? Hvor har jeg bodd? Ja, bor du ikke her i Molde, da? Jeg har bodd i kjelleren. Kjelleren? Det er der jeg har bodd, ja. Kjelleren? Ja. Og når man bor i kjelleren, så får man vite veldig lite historie. Hvor bor du i kjelleren? Under kjelleren. Hæ? Ja. Nå skjønner jeg ikke hva du mener. Det er bare en underkjeller jeg har bodd i. Bor du i en kjeller hos noen? Hos meg selv, ja. Ja, egen leilighet. Jeg vil kunne påstå det, ja. Ja, er det noen som bor ovenfor deg, da? Ikke så jeg har fått inntrykk av. Ok, altså hvis du bor i en kjeller, så må du jo bo i noen sitt hus i en kjeller og leie. Må man det, ja? Tja, det er i hvert fall det de sier i reglementet, da. Hva slags reglement, da? Nei, altså, hvis du skal leie hos noen, så kan du enten bo i øvre etasjen eller nedre etasjen. Eller i en kjeller, hvis de har det. Men altså, det eneste ledetråden jeg har nå, det er jo denne her, da. Følg med her nå. Ikke lys i øynene, da. Du gjorde det i sted. Au! Du gjorde det to ganger på meg, gjorde du. Hva ledetråd er det du er for nå? En skikkert. Hæ? En skikkert. Jaha, en skikkert, ja. En skikkert. Og jeg lurer på hvem som eier den skikkerten. Er det din skikkert? Kanskje? Jeg vet ikke. Skal jeg holde for skikkerten? Ja, kan du. Takk. Ja. Lys ned på her. Der, ja. Den her? Er den din? Det er ikke min, nei. Så du har aldri sett den skikkerten der før? Nei, eller... det kan være at de lekte med sånn de var mindre, men ikke i noen størrelsen der. Det var en større skikkert. Lekte det? Det var en ordentlig skikkert. Er det? Ja, det kan du se gjennom den kikkerten. Går den å se gjennom sånn? Ja. Jeg ser det var store pupiller. Ja, for det lyser meg rett inn i øya. Derfor. Åja, det er derfor, ja. Okay. Ja. Ja. Vær så god. Ja, takk. Så det er den eneste ledetråden jeg har, da. Og sånne lua her kom jo plutselig til meg. Den fløy bare til meg ned fra et tre eller noe sånt. Og jeg lurer på hvem som eier den lua her. Det er ikke din lue. Nei. Nei, ok. Gi meg den her. Så nå holder den sånn. Så skal jeg hverken i eller du lyse hverandre opp i trynet. Er forstått? Ok. Ja. Bra. Drama king. Hva sa du? Ikke nok, da. Nei, det er bra. Ja, ja, da. Ja.
Og det er vakkert. Det er vakkert her, ja. Ja. Molde er så fin når det er snø og kveld. Vet du hvor jeg kommer fra? Nei. Jeg kommer fra Averøya. Det er Averøya du kommer fra? Ja, jeg kommer derfra. Ja, ok. Det er derfor jeg er så hæsjæres i stemmen. Ja. Jeg hører det. Ja. Ja. Det er jo sånn når jeg er fra Averøya. Ja. Ja. Da snakker jo man sånn som det her. Ja, man gjør det, tenk. Ja, man gjør det, ja. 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 Bø. Jeg måtte bare skremme seeren. Åja, ok. Mm. Det er gøy å skremme seeren. Skal jeg skremme det også? Wow. Herregud, nå pisset jeg i buksa. Pisset dere i buksa? Ja, det gjorde dere nok. Og du lyste dem rett i øya, gjorde du? De blir blind, ser du? De blir blind. Ja. De blender dem. De blender dem nå. Nå sitter de sikkert og sitter bak skjermen der og sier slå det for dømmer av lyset, ikke blender oss i øya. Ok, få den her nå. Nå er det nok leikestund nå, ok? Ja, vel, ja. Ja. Jeg er nå bare meg. Og nyte utsikten. Hva sa du? Jeg er bare meg. Ja, bare vær du det. Nå skal vi sitte her og kose oss. Ja. Hva kaller det i går enn i dag? Ja, det var det. Men det er greit det også. Ja, ja. Ja. Selvfølgelig. Vi frøs sånn på fingrene i går. Ja, gjorde det jeg. Frys dere på fingrene, folkens. Nei, ok. De sitter og varmer seg med peisen. Har du peis, du? Det er ikke alle som er peis noen er termostat, sånn som jeg er termostat. Naja, vet du hva jeg har da? Hva er du her da? Jeg har sånn varmluftovn oppe i taket. Har du varmluft? Ja. Har du det? Ja. Ja vel, ja. Ja, det er ganske praktisk, skal jeg si det. Ok. Ja, for det at det blir veldig god luft, for det kommer frisk luft utenifra. Kjem det utenifra? Ja, ja, de bygger sånne ting, dingseboms utenfor veggen også, sånn at luftet kommer gjennom. Utenfor veggen, ja. Så det kommer gjennom veggen. Ja, så når du får varm luft da, så kommer det gjennom der, og så... Det kommer gjennom her, ja. Ja, det kommer gjennom der, ja. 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 Yeah.